Ja. Vet du hva? Så jeg gleder å få smert denne økken her. Enn til julaften. Fikk julaften liksom, det er kjest det. Men gaven din sitter fast i tål. Ja, det er så kjedelig liksom. Skjønner det der, jeg bare... Jeg kjenner alle klippet. Ja, men... ja. Ja. Jeg vet ikke når han kommer. Tror du han kommer før nyttsaftens? Jeg tviler på... Nei, jeg tror ikke det. Vi må gjøre en litt sånn ting som er i grå zonen på sitt i dag. Litt i grå zonen. Hva da? Det er en ting jeg har irritert meg over lenge. Og i dag er jeg perfekt i dagen, for i dag er det ikke så mange folk der, sikkert. Ja. Er det sant? Er det brønnskjønn, eller? Nei, det er liksom... Det er jo lov, men det er litt i grå zon. Ja. Så... Jeg skal forklare problemstillingen, hvis. Oi! Skal du ha på hele økten, liksom? Så lenge jeg orker. Altså, du vet, alle viewersene, de får se. Vi skal filme hele økten, så de får se. Akkurat så lenge jeg har. Precision. Fy faen. Se, Tommy, ser du? Det er verste jeg hører når du er en liten kid. Og så er det sånn som du ser på skolen, og så er det. Hva gleder du mest til jul? U. Nei, det er jo sånn. Jeg har trykket deg. Nei, det er jo sånn. Nå gir jeg egentlig ganske faen julaften, for jeg har egentlig ikke lyst på noe. Hvis jeg har lyst på noe, så kan jeg kjøpe det selv. Ja, det er sånn den. Hva sier julaften? Jeg venter på det. Det er så gøy. Hva har du til å kjøpe det? Rich guy problems. Ja, ja. Men, eller, vi har ikke... Egentlig ikke rich guy. Vi har ikke peng, nei. Vi har ikke kids. Eller noe som obligasjoner, så vi kan bruke peil hver faen vi vil. Men det er det verste jeg vet. På barnet sånn som du sa. Og så spør læreren, hva? Er du gleder deg mest til jul? Nei, det er maten! Det føler jeg shit! Du er en liten kid, du gleder deg til julegavene. Sikkert barn, skal jeg. Nå blir du voksen, barn, nei! Ja, faktisk. Nå kan jeg si maten, for i morgen blir det en jævlig god pomsen. Du spiser så synssykt mye salt og drit i dag. Er du ferdig? Ja. Fann, du har vært tidlig, da. Ja, si til litt. Å, 2 timer nå. Du, hva er du tre til deg, da? Hæ? Hva er du tre til deg, da? Brist og trise. Åh, det er sånn. Det skal jeg ha! Død! Åh, kom her da! Skal du gå inn nå? Ja, vi skal inn nå. Så er jeg klar. Åh, jeg får sove meg som faen. Skal du lage videoer? Ja, jeg skal. Jeg skal filme hele øyn. Jeg er klar. Jeg er litt overrasket. Jeg er litt skuffet, egentlig. Det er litt her. Ja, litt. Nei, det er så bra for det. Ingen merket noen ting. Hey, look who it is. You want some champagne? Yeah, of course. Good to see you. Yeah, good to see you. Fuck. Look, okay. You can see we moved the incline bench press. Why? From here to here. Better angle. Because every time when I do the incline bench press over there, I have to place my camera here. And the people in the running room.
they get mad, so I just switched it over here. Oh, yeah, that's people perfect. Are just complaining. I yeah, mean. Every time. But if you have a, if you have your phone and film on Snapchat, nobody yeah, cares. Yeah, yeah, no but one once, cares. Once it's no a camera, everyone's like, fuck, oh, you can't film. But they are like, oh, look at that perv again with the camera. I'm pointing the camera at me. Come on. Yeah, yeah. It's like tell them shallow depth to field. Oh, damn. My God. What are you doing today? I will start with squatting. Squatting. Deadlifting. Squatting on Christmas. Yeah. I have what to. A legend. Yeah, yeah. Then I don't know. I won't force my wrist because it's so bad. I don't know why. I forced it 2 weeks ago, so oh. I have some kind of pain. Does it hurt on the squat or is it when you do bench press? I think it's because of deadlifting, probably. Oh, okay. It could be. Could yeah. be because I was deadlifting. I mean, don't laugh. 120 kilos. What you do? But you increased. Yeah, it was so slippery. I mean, I was barely able to hold it with my fingers. Right. Probably I need those how to call them straps around yeah, my wrist yeah. to hold like a support. Yeah, exactly. Or something like for better grip. I don't Shit. Know. We'll see next year. Yeah. Now it's vacation time for something like 7 days. I think yeah. 7 days. Siden jeg har så lange bein, må jeg ha en liten ekstra pute. Så kan jeg bruke enda mer leg drive. Det er så klasse. Så du sa du var spent for å se meg gjøre dips? Ja, det er lenge siden. De er så jævlig tjukke, de grepene. Det er så lenge siden jeg har sett meg gjøre dips. Ja, vi har en halvtime nå. Ja. Vi har en halvtime nå. Hæ? Ja, jeg er litt mindre. Nesten. Ja, ok. Tenk, syvende på jeg har hovedet. Hva faen? Kom, nå er det 40. Hva er det? Sånn at hjemme til skolen. Det er feil. Nei. Jo, ja. Nei, jeg er ikke. Her er det. Det er mye. Det er så jævlig bro. Det blir ikke mer bro. Bro science for life. Dette var en fin vinkel da. Wow. Du ser ganske massiv ut her, Tommy. What the fuck? Julegrøten. Du blir jævlig god med vinkler etter hvert, skjønner du. Så
klarer ikke jeg å finne bra saken mot. Simon. God jul da, alle sammen. Du er så grei. Åh, det her ser så cinematic ut. Fy faen, Tommy. Faen, jeg dropper pusene. Hold den i 2 sekunder. Ja, jeg håper det. Kan det. Denne kjøpte jeg kun for jeg måtte ta ut penger til julingene. Ja. Det skjører du. Første etasje. Her borte. Nei. Det sto her før. Ish. Mener jeg. Ok. Skal vi gå igjen? Ja. Hopp. Let's go. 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 På gule siden står han bor i Loddefjord. Hvor tid er jeg fra? Noen nettopp noen dager siden. Men det... Han bor jo rett der borte. Litt sent ute. Nei, nei. Perfekt. Kan du hjelpe meg? Vibs! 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 Hehehe. Jo. Kvitti bo. Hører jeg en bil? Er du redd for kamera, Vibs? Det. Why are you so scared? Nå må jeg bare levere disse to gamle. Så. Gjør du det? Si det til deg selv. Hæ? Og meg, ja. Du får ingenting. Gå meg! Ikke én, ikke to. Du får vente og se. Du filmer ikke. Jo. Du får vente og se om det er tre. Ja. Nå overrasker meg ikke om det ikke. Hva er det? Selv om kanten du er tunge. Hva sa du? Send opp at du satt unge på det kun om deg selv. Kjeft. Sånn, da satt vi i bil. Da skal jeg gå og kjøre disse to gavene her til pappa og bestemor. Sånn, da har jeg levert første gaven til bestemor. Da er vi videre på veien. Det var veldig koselig. Så nå
Nå, neste gave det er til min far. Jeg har faktisk ikke sett ham på 3 måneder. Det er ganske gale. Og helt ærlig så vet jeg faktisk ikke hvor han bor. Han tar ikke telefonen. Så jeg ringte min bror, spurte han om avtaket han. Så vi får se. Men i hvert fall, jeg skal levere denne gaven til pappa. Og jeg kjenner god jul. Så er det hjem. Skifte til dress og sånn, og spise masse mat og åpne i pakket. Så kommer Momo, tante Hilde, onkel Atle, min bror kommer, og så er min mor og min søster. Det er jo koselig. Så produktiv dag så langt. Vi har vært trent og levert én gave. Så det er koselig. Så det er koselig. Ja, fin traktor. Klasse. Altså, hvor Kevin, skal jeg holde? Du skal lage til, Kristoffer. Har alle fått nok mat til å begynne å spise bare i 5 måneder? Ja, men vi venter på deg, Renate. Nå må lure seg inn i bakgrunnen. Det er Susanne! Nei, hvordan er det han kom til, da? Se hvor bra linsen, se hvor mye de ser. Her er til Vims fra Lotte og Nico. Hun har kjøpt hunden fra Vranråen. Ja, men alle sånne kan trykke på ting her. Vims? Ja, men det går jo ikke hvis jeg åpner. Det er han kjenner! Ja, selvfølgelig. Hun er det sa at du må... Åja! Men dette var ikke til deg, Nico. Skjønte ikke du det før nå? Du ser, Nico klikker jo helt her. Ja, du kjente det. Her er det Nico. Her er din. Ja. Du må få. Den blir fast fint. Kom da. Han liker ikke lyden, så kommer han og åpner pakker. Han liker deg ikke. Ja, hun elsker klokker. Det varierer. Det er sånn original. Ja, tusen takk. Og så var det til Kristoffer fra Lotta. Hei
very late, as you can see, getting in the last bit of my calories. This video was filmed in Norwegian, and that's basically just because of simplistic reasons. So hope you're okay with that, but even though it was in Norwegian, all you guys who don't speak Norwegian, hopefully it was fun anyways, because there was a lot of footage from the gym and what we said wasn't that important, so yeah. Hope you enjoyed the video, just wanted to show you how my Christmas Eve, my Christmas day was looking like. Went to the gym, delivered packages and celebrated Christmas. So without further ado, I'm gonna enjoy this shake and I will see you guys in next video.